Kjære alle sammen, vi eier ikke Munch. Norge eier ikke Munch. Og Oslo eier ikke Munch. Verden eier Munch. Det siste denne debatten bør dreie seg om er lokal byplanlegging i en liten Oslo-by. Edvard Munchs kunstnerskap er et av de største i verden. Og verden vil se ham. Verden vil at kunsten skal pleies og studeres. Verden vil dele ham med oss. Andre hovedsteder har klart det. Paris, London, Berlin, København eller Stockholm. Hadde de fått denne gaven for to generasjoner siden, hadde de helt sikkert klart å skaffe verdige forhold til gaven. Museer vi kunne besøke. Jeg forstår at det er en krevende oppgave for en liten by å forvalte en stor gave. Det er en historisk tilfeldighet at han vokste opp i Oslo. Og det er en like stor, men flott tilfeldighet at han donerte kunsten sin til denne byen. Vi har ansvar for gaven. Vi har ansvar overfor kunstneren, og vi har ansvar overfor kunstverkene til Edvard Munch. Vi har ansvar for våre etterkommere, og vi har ansvar som kulturnasjon. Jeg ønsker alle bydeler alt godt, det er ikke det. Men ikke alle bydeler har en tomt å by på som den vi nå har. Lambda sin tomt i Bjørvika. En beliggenhet der de besøkende får nærkontakt med de uterom Munch selv så ofte valgte. Oslo har dette rommet. Lambda ved fjorden er nettopp et slikt Munch-rom. Munch ville valgt Bjørvika. De folkevalgte som ba om det har fått sin OPAC-rapport på bordet. Den har konklusjoner. De folkevalgte bør nå være ærlige. Det blir rart hvis disse folkevalgte ikke tar konsekvensen av det de faktisk bestyrte. Jeg ser for meg hvordan vi tar inn den unike Oslofjorden gjennom glassveggen til Lambda. Vender oss halvt rundt og oppdager åsene rundt byen. Tenk å gå helt til topps i Lambda. Se over fjorden, fjorden som vi ikke ser fra Tullinløkka eller Tøyen. Så stopper vi en etasje og ser på Munchs arbeider. Reflekterer over hva han egentlig tenkte da han flyttet hjem til Norge. Da han malte snø, svart skog med dyp blå måneskinnshimmel, eller rett og slett bare solen. I det munchske lyset blir bydelsdiskusjonen noe aparte. Og så tenk, dette Norges største kunstvisittkort, Edvard Munch sin samling, kan åpne for utveksling av utstillinger fra hele verden. Kunst vi aldri har fått over fjorden tidligere. Vi kunne da invitere hvem som helst til Lambda, som Tate Modern og Pompidou inviterte ham til sine bygg nå i 2011 og 2012. Uenigheten, hvor i Oslo skapet skal stå, blir så små i denne sammenhengen. Dette handler ikke om Oslo og Akershus. Det spiller da ingen rolle for folk fra Bodø, Bergen, Balestrand, Berlevåg, Bømlo eller Beiarn, og museet ligger på Tøyen eller ved Bjørvika. Den lokale, navlebeskuende debatten er totalt uinteressant for dem. Det er hovedstadens gave de vil se. De har ikke tid til å vente i to generasjoner til. Vi har nøklene til Lambda. Vi har tomten til Munch. Vi har tegningene. Vi har også pengene. Øyeblikket, det er nå. Leve Munch!